Og jeg ser nok som, og det var altså eksamen i fjor høst. Jeg tror løsninga den løsninga jeg skal ta rett opp, den som ligger ute på, for den er litt, jeg har litt korreksjoner i forhold til den som var offentlig, eller som jeg la ut i fjor da. For jeg har gjort på en litt mer presis måte nå. Men det skal jeg få rettet opp, men her har dere korrekte løsninger. Her har dere selskapet, altså det er jo helt standard da. Med to merverdier. En knyttet til bygninger, 2,4 i virkelig verdi, 14.400 i bokført verdi. Og varelager, der er det altså bokført 2.400, altså 2,4 millioner, og virkelig verdi er oppgitt til 3.125. Og så er det spesielle forhold da, at vi har en USA skatt, og selv om den da er liten, så må vi liksom ta hensyn til den for at det skal bli korrekt, selv om her gir jo den relativt lite utslag i og med at den er såpass liten. Ja, det var en halvtime til eksamen, tror jeg var anslått 10 i fjor. Det er noen som har forslag til substansverdi med momentan beskatning, kolonne A, metode A. Kan du snakke høyere? Nei, men det kommer et tall da. Nei, jeg hadde regnet feil på merverdien, så da blir alt feil. Ja. 15.637, det er helt korrekt. Ja, og kolonne B, altså nåverdig beregning av USA-skatt, eller latensskatt. 16.882, ja. Ja. Ja, vi skal kikke litt på den. Kanskje jeg har gjort en feil. Det er ikke godt å vite, for det var mye beregninger her. Jeg har kommet til 17.749, er det noen som har fått det? Vi skal se på det. Det er altså helt greit, helt greit. 17.749. Vi skal se. Det er bra at du svarte. Du får be på det uansett. Men vi skal se om vi kanskje har gjort noe feil også. Vi skal se på det. Det er fort gjort å gjøre noe feil i sånne beregninger, men jeg tror metoden skal være korrekt da. Men det er jo i hvert fall helt korrekt som du sier at den verdien skal i hvert fall bli høyere enn den i kolonne A. Sant? I og med at vi bruker nåverdi i stedet for momentan beskatning. Men det kan hende jeg har gjort en feil også. Skal vi se, der var det 3. Ja. Ja, skal vi se. Der har dere også løsninger på karamba da. Jeg tatt det på samme siden. Skal vi se hva løsningen her, ja. Her har vi divan. Altså den kolonne A på 15.637, den har sikkert flest fått. Altså det er merverdi på 9,6 millioner, 27% av det er 25.92, og merverdi varer 725, og 27% av den merverdien er 196. Jeg runder av litt her, ja. Og da får vi 15.637. Så gjaldt det den kolonnen her da. Der også har vi selvsagt medverdien samme. Og så når det gjelder da å beregne latent skatt på varer, vi kan ta varer først da, den er jo relativt enkel, da må vi neddiskontere den medverdien med 1,06. Det har jeg gjort korrekt her, men her skal det jo egentlig stå delt på 1,06 da, ser dere det? En liten feil i formelen, men det er rett tall, tror jeg. 31,25 minus 2,400 ganger 0,27 delt på 1,06, ja. Da får vi 190. Nei, dette er momentanskatt, ja. Unnskyld, her er den, nei, det var jeg som så feil. Her er beregningen av den nåverdien. Da tar de samme og deler på 1,06. Det er også korrekt. Alt er korrekt her. Alt er selvsagt korrekt. 185, som forklarer den. Var den korrekt? Ja, var den som var feil kanskje? Den nåverdien av merverdien? Vi skal se på den. For det er kanskje vi brukte regnskapsmessig verdi. I stedet for... Det som skjer her, det er at vi har altså en... Vi har en merverdi. Nei, vi har en USA-skatt. Altså skal vi se her. Skal vi ta det samme som vi har gjort tidligere? Vi har en regnskapsmessig verdi. Nei, vi har en markedsverdi og regnskapsmessig verdi.
av bygget. Regnskapsmessig verdi? Nei, skal vi se. Vi kan godt ta markedsverdi. Av bygget, hva det? Oppgitt til, hva det var igjen? Dere har satt og regnet på det. Nå. Markedsverdi av bygget var oppgitt til 24. Ja, det stemmer helt sikkert. 24 milliarder. Regnskapsmessig verdi? 14.400. Skattemessig verdi? 13.622. Ok, det er... Ja. Hvordan beregner det? Ja, vi må beregne midlertidige forskjeller. Og det er lik MF. Den er lik utsatt skatt, delt på 0,27. Utsatt skatt er 210, delt på 0,27. Da får jeg, i min utregning her, 777728, altså 779 kaller jeg det da. Eller 7, du har brukt 8 du? Ja. Ja, det spiller ingen rolle. Jeg tror jeg har brukt 9, så da tar jeg 9 bare for at det stemmer med mine tall. Da har ingenting å si. Dere ser jo at den her var, når vi satte opp 210, så var jo tanken at, det var, at skattesatsen var 28, for da hadde jo det blitt rundere, da hadde det blitt akkurat 750. Nå blir det litt annet, og da får vi en skattemessig verdi på 13.621. Og da er nåverdien, altså det som vi skal beregne nåverdi av den skatten vi går glipp av da, det er jo virkelig verdi minus skattemessig verdi gange den formelen 0,2. Skriver ned oppi 0,02 ganger 0,027, del på 0,02 pluss 0,08. Og hvis de har regnet det rett, det er den dere har her, sånn, 24 00 minus 13,6. Jeg har brukt 2,2 i år. 6%? Hæ? Var ikke 6%? Ja, unnskyld. Ja, det... Ja, det skal være 0,8 i sum, sant? Ja, helt korrekt. Yes. Men nå ser jeg faktisk at jeg har brukt 2 i også, sånn som du. Sant? 24 millioner minus 13,662 ganger med den satsen, og da får jeg 701. Og der er det kanskje lå en feil? Ja. Altså, du tar forskjellen mellom virkelig verdi, markedsverdi og skattemessig verdi, det er den... skattefordelen du går glipp av, sant? Den latente skattefordelen du går glipp av, hvis du hadde kjøpt bygget til virkelig verdi på 24 millioner, mens i selskapet så ligger det 13,622. Derfor må du korrigere for den, og da får du 701. Og det har jeg da her oppe, og da får jeg 0 her. 701 her, og så må vi da huske på at vi må tilbakeføre den latente skatten, for den er nå tatt inn i her. Et lite spørsmål. Ok, er det spørsmål til det her? Samme metode som i beta, sant? Skjønner dere metoden? Er det spørsmål til noe? Et lite spørsmål. Hvis nå, hva hadde latent skatt blitt hvis vi hadde brukt i forhold til regnskapsmessig verdi i stedet? Hva er latent skatt i forhold til regnskapsmessig verdi? Kan noen regne ut den? Det er regnskapsmessig verdi, 14.400. Skal vi se, jeg kan godt regne ut selv, hvis dere ikke vil. 14 pluss 14. 919, ja, den blir nå 919, ja. Nei, glemte. Ja, skal vi se. 14, 400. 648. 648. Ok. Mens der var den 701. Altså, skal vi ta en liten, bare kan hende noen skjønner
litt mer hvis de gjør følgende her nå da. La tegnskatt av diff, virkelig verdi, regnskapsmessig verdi. Sant? Det er jo da den 24000 minus 14400. Gange 0,27 gange 0,02, spiller ingen rolle hvilken rekkefølge vi tar dette i, 0,08. Og da sa du at det var... Hvor mye sa du? Ja, 0,6, ja. En felle. Ja. 648, ja. Og latenskatt av diff mellom virkelig verdi og skattemessig verdi. Det var jo den vi akkurat beregnet, sant? Og den beregner vi til 701. Differensen mellom her, det 53, blir ikke? Det vil si at de 210 som vi har tilbakeført her, de er erstattet av dem. De er noe, egentlig, verdien av dem er redusert til 53. For den verdien er jo lik differensen mellom hvis vi regner virkelig verdi, forhold til regnskapsmessig verdi, kontra skattemessig verdi, så ser vi at den utsatte skatten som følge av det øker med 53. Mens bokført er 210. Så det som skjer her, det er på en måte at vi har erstattet den gjelda som står i balansen, utsatt skattegjelda som står i balansen, til 210, og som er nåverdig beregnet. Sant? For alt som står i regnskapet er, nei, ikke nåverdig beregnet, er momentanskatt beregnet. Altså den bokførte utsatte skatten, den er beregnet på grunn av momentan beskatning, for det tar jo forskjellen ganger med 28. Det blir 210, men fordi at vi nå har nåverdig beregnet, så er den redusert, så effekten av den blir bare 53. Og derfor har på en måte den latente skatten her oppe blir 701 i stedet for 648, fordi at vi bruker skattemessig verdi i stedet for regnskapsmessig verdi, og det er på en måte erstatningen av 210. Slik at nåverdien av 210 i vårt system, det er egentlig 53. Og det er innbakt i den utsatte skatten her. Og derfor må vi på en måte plusse på, slik at effekten er egentlig at vi har plusset på 210 og trukket fra 53. Det vil si at nettoeffekten er ca. 157, eller hva det blir. Så hvis du tar 53, og så deler... Ja, du må bruke formelen. Ja, for at her bruker forskjellen i beregnet på grunn av formelen. Du får det samme. Hvis du tar hva var det, forskjellen ble 770 hva midler forskjell var? 777. Ja, hvis du tar 777 778 og gange med 0,27 og det gange med 0,02 og dele på 0,02 pluss 0,06, da tipper jeg at du får 53. Skal vi ta den her? Altså skal vi se, pluss 7, 7, 7, 7, 7, 8 ble det. Gange 0,27. Gange 0,02. Ja, nå skulle jeg ha kjørt en parentes her da. Ok, men da tar jeg bare pluss 4,200. Delt på 0,08. 52,500. Så bra, ja. Altså det vi egentlig sier, altså dette er jo nåverdien, dette er jo, du kan si, sant, dette her, du kan si bokført, bokført er jo egentlig 7,7,7,7,8, altså midlertidig forskjell, gange 0,28, nei, unnskyld, 0,27, gir 210,000. Det er jo det bokførte. Dette er bokført konservativt, momentan beskatning. Her ser vi hva egentlig nåverdien av den tapte avskrivningen, for den ligger jo langt frem i tid.
Jo, den egentlig bare 53, så det vi gjør erstatte 21 med 53. Da plusser vi på 21 her. 210 her. 210 erstattes med 53. Vi plusser på 210, og så øker vi den her til 725. Nei, ikke 701 mener jeg selvsagt, 701. Mens vi bare hadde fått 648 dersom vi brukte i forhold til regnskapsmessig verdi. Var det tåkepreik? Nei, men det var det. Altså, det er innmær logisk. Det er innmær logisk. Men poenget at når du bruker noe verdi, så får du en annen verdi enn den bokførte som basert på momentan beskatning. Ok, da har dere også fått test på vanskelighetsgraden til eksamen. Skal vi da fortsette med Neptun? Altså, det vi startet med, det var at vi så på... Skal vi se. Vi så på Neptun. Vi så på avkastningsverdi, hvor vi rett og slett tok årsresultat. Økte med en vekst på 1,025 og delte på avkastningskrav minus vekstraten på 2,5%. Og da fikk vi 33,89. Den andre metoden, det jo normal resultatverdi. Utgangspunktet jo den her, skal vi se, det regnskapet som vi fikk her. Her har vi årsresultat og sånn, men det gjør vi om da til en kontantstrøm. Kontantstrøm. Og det vi gjør da, det at vi tar inntekt og minus kostnader for EBITDA. EBITDA. På 625. Samme EBITDA, samme som driftsresultatet. Og så trekker vi først fra avskrivningene og får EBIT på 395. Og så... Nei, nå gikk jeg feil her, skal vi se. Det er hit vi skal, da, selvsagt. Får vi EBIT her, ja. Så trekker vi fra avskrivningene og får EBIT etter avskrivning, altså EBIT. Og så legger jeg merke til at når vi nå beregner skatten, så beregner vi ikke en skatten som står i regnskapen, sånt, men vi tar 27% av 395. 27% av 395. Sant? Som er normal beskatning, ja. Og da får vi NOPLAT, Net Operating Profit Less, hva det? Net Operating Profit Less Adjusted Taxes. Ja, Adjusted var det jeg lette etter, taxes, Adjusted Taxes. Sånn, minus beregnet, adjusted, korrigerte skatter. Og så putter vi på igjen avskrivningene. EBIT er avskrivningen på 2,30, ja. Det ble litt sånn skjevt her. 2,30. Og så har vi da oppgitt at det trengs investeringer på 175. Normalt vil det trengs investeringer på 175. Vi vil også investere i økning av arbeidskapital på 35. Hvorfor må man øke arbeidskapitalen? Jo, fordi at man forventer vekst. Man sier ofte at arbeidskapital Hva er arbeidskapital for noe? Det må dere kunne, for dere skal ikke klare å lese fra balansen, så må dere vite hva arbeidskapital er, og det er et kjent begrep for finansregnskapet. I hvert fall når jeg holdt på med det her, for 40 år siden, så var det... Oppløpsmidler minus kortsiktig gjeld. For å øke dem med omsetning, da? Ja, altså vanligvis er det sånn at jo mer, la oss si, høyere omsetning du har, jo mer lager må du ha. Ofte er lager en prosent av omsetning, sant? Og kundefordringer nå, det vil jo være sånn at hvis du omsetter 100 millioner, og så har du en måneds... Et selskap som omsetter 100 millioner, hvis du tenker at de har kundefordringer tilsvarende en måneds omsetning, så vil de ha 8,3 millioner i kundefordringer. Men hva med et selskap som omsetter for 500 millioner? Jo, de vil jo da fem ganger så høy binding i omløpsmidler og i varelager. Så derfor er det vanlig å anta at omløpsmidler øker også med vekst i omsetninger. Men det må du beregne, det står vel oppgitt da, her ja, faktisk.
i oppgaver, at det forventes en økning i omløpsmiddel. Arbeidskapital, eller jeg sa arbeidskapital, men 3,5. Når du gjort det, så får du da en kontantstrøm til totalkapitalen på 304, og det du gjør da når du beregner nett enterprise value, så tar du den kontantstrømmen til egenkapitalen og ganger på akkurat på samme måte som du gjorde her oppe med årsregnskapet, så årsresultatet, så tar du da ganger med 1,025 veksten ganger med delt på avkastningskrav minus vekst, og da får du 415,5 som er enterprise value. Så plusser du på bankinnskudd og trekker fra rentebæren igjen, som ligger der i selskapet, som ikke har noe med det har med finansiering, ikke med drift å gjøre. Sånn, så plusser du på bankinnskudd, trekker fra rentebæren igjen, og får 3,405, og det er jo ikke så innmari langt unna 3389. Ja? Når vi gikk gjennom i forelesningen, så sa jeg at jeg skulle sette av 5%. Ja, jeg satt akkurat og tenkte på den der. At dere da... At det inngår i driften. Ja. Jeg satt akkurat og tenkte på den. Men du kan si at... ja. Jeg er litt... Nei, jeg tror, her kan dere bare droppe og gjøre det. Og trekke fra en likviditetsreserve. For jeg tror at grunnen er litt usikker her. Altså. Vi satt og funderer på akkurat samme. Men egentlig så har du da hensyntatt den biten i... Altså eventuelt... behov for økt likviditetsreserve ligger egentlig i endringen i arbeidskapitalen her. Dessuten så tror jeg kanskje også at det er en forenkling, på en måte at du slipper, altså når du gjør det på den måten, så kan du på en måte ta hele bankinnskuddet. Hvis ikke, så måtte du på en måte beregne en sånn nødvendig likviditet som du måtte ha. Og den har du egentlig da hensyntatt i endring av arbeidskapital, og derfor hensyntar du ikke her. Litt usikker, men jeg tror det er grunnen. Slik at du, og det gjør også mye enklere da, at du plusser på hele bankinnskuddet uten å måtte gå ned og på en måte finne ut hva som er normal likviditetsreserve. Så, og metoden som vi brukte i boka er at du plusser på de 200. Jeg satt akkurat og tenkte på når vi pauset faktisk, og gikk tilbake, og det hadde ikke hatt noe, jeg tror kanskje neste år at jeg skal kutte det ut i foran der da, der jeg trakk fra dem 300, sant? Og da ville jo bare den verdien på selskapet blitt tilsvarende 300 mer, og det ville jo gjort at den også ble likere den normalverdi som vi også beregnet etterpå. Så jeg tror at de skal gjøre en liten endring der, men dere kan bare plusse på hele bankinnskuddet. Så lenge vi har med endring i arbeidskapital, så ja. Trenger vi ikke å... Nei, da ligger det der. Mm. Uten, ja, det, altså det kan jo hende at altså hvis den skulle vært litt vanskelig her da, så kunne man for eksempel lagt inn at man ga dere balansen, og så si at ok, man forventer en endring av arbeidskapital fremover i tid, som er for eksempel 10% høyere enn årets endring. Sant? Da måtte du ha gått inn i balansen og beregnet årets endring og lagt på 1,1%. 1,1. Det kunne jo man ha gjort da, slik at dere bare blir testet at dere faktisk vet hva arbeidskapitalet er. Om det gjøres eller ikke, det vet jeg ikke. Det ga meg en idé, kanskje? Ja. Nei. Nei, men for å konkludere her, så tror jeg bare, her plusser dere på hele bankinnskuddet, og trekker fra, og forutsetter at det ligger endring av arbeidskapital. Så pluss på det, og da får du en egenkapitalverdi på 3405, og som da er cirka samme som der oppe. Ja, før vi går videre så kan dere jo få løsninger på Neptun. Og det siste er jo en multiple variant da, så man finner hva selskap i samme bransje opererer med. Og da tar vi utgangspunkt i selskap forhold mellom EV og EBIT for Neptun. Ja, altså ja. En ting til. Ja. Jeg så i
du sammenligner ja, med kontantstrømmen, da, så kaller det. Altså, den nei, avkastningsverdien og egenkapitalverdien. Ja. Hadde du sammenlignet og så vist hva det var som gjorde at det var endringer der, eller ja, ja. Hvorfor det var det samme? Ja. Hva som gjør det der, da? Ja, det akkurat samme faktorene. Det akkurat samme faktorene. Du kan si at i... Men er det 28% til netto finansverdien og... Ja, eller 27 her da, for det ligger inne... Nei, det ligger 28% inne her, ja. Mm, 28. Ja, det er samme faktorene som gjør det. For at du kan si når du setter opp den kontantoppsjonen... Jeg kan godt til neste gang prøve å lage en avstemning, altså vise samme avstemning som det gjorde der. Men du kan si at hvis du ser her nå, det som ligger i kontantstrømmen, og sammenligne med driftsresultatet, altså årsresultatet, så er det en annen skattesats som ligger inne her. Og så har du også her på en måte plusset på investering og arbeidskap som ikke ligger i årsresultatet. Og så har du en ulik skattesats, det var de tre som er forskjellige. Da. Altså driftsresultatet finner du igjen, sant? Avskrivningen finner du igjen. Men dem har jo du plusset på igjen her da. Du har plusset på avskrivning. Altså dem, skal vi se, nå har jeg faktisk den oppe da, fordi det var så på det. Inntjeningsbasert. Her har du de fire faktorene som er forskjellige. Det er finansposter etter skatt, som er med i årsresultatet, som ikke er med i kontantstrømmen. Ja. Sant? Og så har du avskrivning. For den trekkes jo tilbake igjen i kontantstrømmen. Sant? Den er jo med i årsresultatet, men i kontantstrømmen så plusser du på den avskrivningen. Uenig? Ja, du ser det her på, hvis du ser, skal vi se løsningen her, ja. I den her så trekker du fra avskrivningen, men så plusser den på igjen. Og dermed så er avskrivningen ikke med i kontantstrømmen. Og det er jo naturlig, sant? For den har ikke likviditetseffekt. Når er likviditetseffekten på avskrivningen? Ja, den er når du anskaffer, sant? Kjøper du en gjenstand for 5 millioner og avskriver om 5 år, 1 million i året, så ligger kontanteffekten i investeringsåret på 5 millioner, og rest, null i resten. Regnskapsmessig vil du avskrive 5 år, og derfor på en måte er det jo at du plusser på den avskrivningen. Og det er også en forskjell fra det som gjøres i... Ja, vi kan godt avstemme her med det samme. Nei, det tar litt for mye tid. Jeg skal heller gå igjennom det neste gang, for da kan jeg også ta på Origo. Men det er sånn du må gjøre det, og det er dem to, og så har du to som slår andre veien. Nemlig investering og endring av arbeidskapital, som er med i kontantstrømmen, men ikke med den andre. Og hvis du ser på dette og neddiskonterer, så får du den forskjellen, forklarer du den forskjellen på 1178. Ja, vi kan jo godt ta den altså. Skal vi se. Skal vi se. Altså, må vi holde tunga bein til munnen her da. Vi hadde avkastningsverdi. Den var like... Ja, jeg kan først forklare. Der brukte vi årsresultatet. På, hvor mye var det på? 600 og... Nei, avkastningsverdien. Nei, ja, årsresultatet var 248, sant? Ja, mens i kontantstrømmen så fikk vi 304, var ikke det? Mm. Hva forklarer forskjellen? Neida, det er de fire her, sant? Finansposter etter skatt, de er med i årsresultatet, men ikke i og avskrivning. Avskrivningen kan jeg si med en gang, det er jo 230. Det er pluss 230 for den er med, tok jeg fra der, og så plusser vi på når vi skal ned hit. Finansposter etter skatt i årsresultaten til Neptun. Det blir 36, ja. Helt korrekt. 50 minus, altså 50 finansposter. Ja, finansposter. Det er 50 ganger 0,28 er
0,72 blir det, selvsagt, etter skatt. Det er 36. Og den skal da... Den går der. Det er en inntekt som ikke... For nå tar jeg den andre veien her da, det spiller ingen rolle. Det er inntekt som er med der, men som ikke er med her nede, så derfor må vi trekke den fra. Og så har vi investeringer her, minus investeringer, og minus endring arbeidskapital, endring AK, på henholdsvis 35, var ikke det? Og investering... Nei, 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 her, nå beregner jeg bare, se bare forskjell på normalresultatet. Skal vi se. Men her er normalresultatet en del høyere, skal vi se. Det blir 60 pluss 40. Ja, men det blir rett, eller? Hvis det summerer, blir det rett? Ja. Ja, det plusset på såpass mye der, ja. Blir rett, ja? Ja, men da er det så fint, da. Det blir 16, eller forskjellen mellom så to, det er 16. Ja, her er jo, der er jo to ganger den, og så det er 70, cirka. Og her er minus 70, og da blir det 30 der, og så blir det... pluss litt. Hvertfall forskjellen mellom egenkapitalverdien og avkastningsverdien var 16. Og det blir det. Ja, men får vi 300, stemmer det her, 304? Ja, jeg skal ikke gjøre noe mye tid på det, men. Pluss 248 minus 36, er ikke det? Pluss 230 minus 175 minus 35. Det stemmer ikke, så. Det er noe som går motsatt vei her. Skal vi se. Nei, jeg må... Ja, og så har vi skatten. Skal vi se, skatten her er jo 111, og skatten her er 97. Pluss 36 der, ja. Ja. Ja, riktig. For det er jo en nettofinans her, er minus. Det er en, altså, her har vi en finanskostnad. Oppi, altså, her nå litt oppe, så ligger det jo en minus 36 i finanskostnad, nettofinanskostnad. Mens den er jo ikke med i kontantstrømmen. Altså, finansposten er ikke med i kontantstrømmen. I den eksempelet foran så hadde vi en finansinntekt. Derfor måtte de trekke fra finansinntekten, som var med i årsresultatet, men som ikke er med her. Mens hvis vi går inn her, så er jo det trukket fra 36 i finanskostnad, netto finanskostnad her oppe, den skal ikke være med her. Alternativt så kunne du også tatt bruttofinanskostnad på 50 og plusset på den. Og så ser dere at, men da må du trekke fra også ulikhet i skatt. Og da ser dere at det er 97 som er skatten her, og 111 i kontantstrømmen, og da kunne eventuelt ha trukket fra minus 14 i skatt. Bruttofinans, og minus differanse i skatt. 111 i kontantstrømmen, og 97 i årsregnskapet. Hvis dere går tilbake og ser. Så det forklarer differansen. Og så har du da forskjellen i 41, bare for å ta det da, den kan dere da, forskjellen her blir vel da 56, blir ikke det? Den er 56. 56 høyre. Ja. Hvis du nå sammenligner avkastningsverdien, var den var 3389, og så var EV, Enterprise Value,
4155, var det ikke? Nei, kapitalisert verdi. ERV her, den Enterprise Value, kapitalisert. Ja. Ja, sånn kan det simulere, men hva differansen her da? Nei, vi skal bruke den 34. Skal vi se. Nei, vi skal bruke, Ja, vi skal selvsagt bruke den. Det den egenkapitalverdien, ja. EK-verdi, vi kaller den. 34,05. 34,10 sa du, ja. Det kan godt hende det slår ut litt der, så. Og da får vi 21 i differanse, gjør vi ikke? Ja, og det skal, vi skal se litt på det. Det skal stemme hvis du da neddiskonterer med den her med 1,06 eller noe sånt. 1,08 var det vel. 1,10 var det, ja. Ja, det blir fortsatt liten differanse her da, men det skal jeg komme tilbake til. Det er ikke så viktig her, men det er greit å ha kontrollen på det. Jeg skal foreta en avstemning til neste gang i PNR, så vi får liksom helt lage et ark på det. Men ok. Så det, jeg kommer tilbake til det, så skal det bli korrekt, for å si det sånn. Ja, men nå fikk du med at det var endring på 56 der oppe, og endringen er jo 16 av mer av den. 16? Jo, de 16. Nei, det er altså den forskjellen her. Hvis du tar 21 og deler på 1,1, så får du cirka 16. Hør ikke, 21,1. Ja, jeg skal ta dette senere, for det ble litt sånn. Pluss, hvor mye er 21? Del på 1,1. Ja, svart. Det skjer nå. Men dette her er ingen, dette her er ikke et regneark. Pluss 21 del på 1,1. Da får du 19, ja. Ja. Nei, jeg skal avstemme til det her også. Slik at det stemmer med som jeg har gått før. Det er nok rett foran hodet. Jeg skjønner ikke. Nei, men jeg skal ta... Det jeg skal gjøre er å avstemme... Jeg sa det at du skulle vise hva som hadde skjedd. Ja. Hva som gjorde den forandringen. Og vi har funnet at den forandringen, den har en verdi på 56. Og så her så ser jeg det at det en... Selve avpassningsstøren i egenkapitalet, så er verdien 16. Ja, og de må finne den. Og da er det liksom, er det mellom finanskostnaden da, som egentlig skal være minus 0. For hvis det er minus, da er det 16. Ja. Så da klarte jeg, men jeg fikk jo hele tiden 56. Jeg skjønte jo ikke hva... Nei, men jeg skal komme en avstemning på det neste gang. Ja. Så får du bare leve med uroa en uke til. Skal vi se. 82, 78, ja, 89. Du må stemme. Ja. Ja, jeg skal ta og kikke på den der. Men ok, det har ikke noe å si, men det er meg greit å... Jeg tror ikke du skal sette inn og ta en sånn avstemning når den er på eksamen. Nei, jeg måtte bare se ja. Om det fungerte, det som... Ja, men jeg skal komme tilbake til det. Men ok, la ikke det hindre oss bare å avslutte med denne her beregningen her da. Fordi at det vi da også gjør, altså... Skal vi se, nå blir sola voldsomt vanskelig her. Den øverste, altså det første vi gjør, det å beregne... Den multiplen vi bruker først her da. Skal jeg prøve å slå ned... Lyset på den her, for jeg kommer til å bruke den mest nå. Hjelp det litt, da. Kanskje? Ja. Ok, det vi gjør da er å beregne, vi skal komme tilbake til denne avstemningen, det skal stemme på krona, så vi skal få til det. Det vi gjør her, det er å beregne EV over EBIT på Neptun til 10,52. Hvordan er den beregnet? Delt på EBIT. Sant? Delt på EBIT. Ja. Altså EBIT, 395 her oppe. Så tar du 41,55, deler på
395, så får du den, det forholdstallet, den multiplen her, til å bli 1052. Eller 10,52 mener jeg, 10,52. Så henter vi en samme fra en del sammenlignbare selskap. Tre sammenlignbare selskap, og så ser vi at dem ligger gjennomgående, to av dem ligger over oss, har en EBIT over vår, en har en EBIT betydelig under, eller i hvert fall en god del under, på 9, nede på 9. Så sier vi at hvis vi nå hadde samme EBIT-forhold, multipel, som de tre selskapene her til sammen, eller egentlig ikke til sammen først, da, men for, hvis vi hadde, for den, nei, det vil si egentlig, hvis vi hadde hvis vår EBIT, eller vår multiple på 10,5 var like bra som selskap A, så skulle enterprise value-en vår ikke vært 41,55, men 41,55 gange med 1,05, altså forholdet mellom de to, altså 43,45. Hvis vi sammenligner oss med selskap B, så ser vi at de har en multiple som er 1,0 over vår. Det vil si at 41,55 Enterprise value skulle ikke ha vært 41,55, men 41,55 gange med 1,01, 45,43. Og, men hvis vi sammenligner med det dårligste selskapet, så skulle multiplen vår ikke vært 10, men 10,52, men 9, det vil si 0,86 av den vi egentlig har. Da ville enterprise value vår være lavere, nemlig ikke 41,55, men 41,55 gange med 0,86 gir 3,55. Så trekker vi fra rentebærende gjeld, plusser på bankinnskudd og får et verdiestimat og ganger, og tar gjennomsnitt av M3 der, og da får vi 33,98, som er til forveksling innmari like avkastningskravet på 33,89. Og den ligger i samme leie alle tre. Det var hvis vi brukte forholdstallet mellom EV og EBIT. Det jeg har skjønt de bruker mye nå, det er EBITDA, altså EBIT før avskrivninga. Mens vi har oppgitt her i tillegg da, price earnings, for, og da bruker vi akkurat samme metoden. Vår price earnings er jo beregnet 13,73. Hvordan beregner dere den? Price over earnings. På 13,73. Ja, egenkapitalverdien på, mye var den? 3-4-10, ja. Egenkapitalverdien. Earnings. Resultatet er bestemt. 2,48. Og da får du 13,73. Det er bra. 13,73. Så sammenligner vi price earnings med andre selskap. To av dem er like. Et av dem lavere, så gjør vi samme utregninger som der oppe, gange det forholdstallet mellom de to, gange opp vår EK-verdi på 34,05, med, her bruker vi EK-verdi også, her bruker vi ikke, på grunn av her brukte vi enterprise value, så må vi her beregne enterprise value, og så justere for rentebærende gjeld og bankinnskudd for å få verdiestimat. Her bruker vi price earnings, og da price earnings er jo forhold til egenkapitalverdien på 34,05, som er forskjellig fra enterprise value på 41,55. Derfor så får vi den verdien helt rett ut her. Og da får vi en verdiestimat på 34,72, 34,72 og 32,24. Fordi at i gjennomsnitt så ligger jo P1 over vår PE, og dermed så blir verdien av innkapitalen ikke 34,05 som det vi beregnet, men faktisk nesten det samme. Og det skyldes jo at snittet av de tre her blir jo nesten det samme. Men den går litt ned da, faktisk. Ja, det skyldes jo det at den her er bare de to her er litt over vår, mens den dårlige er mye lavere. Her ligger vi, den her bare 0,25 eller 0,27 over, mens den her ligger jo faktisk 0,75 eller 0,73 under, og derfor så veier den forholdsvis mye ned.
Da får vi en verdi på 3, 4, som, og vi ser at alle er like. Men hvordan er det samme til den 3, 4? For at du har 3 forskjellige verdier nå, ikke sant? 4. Ja, 4 verdier. Alle er ganske like. Altså, 10 000 på 3,5 millioner. Det bryr meg ikke om. Ja. Ja, 4 verdier. De er ganske like. De ligger mellom 3389 og 3405, var det ikke? Noe sånt. Ganske like. Og da sier vi 3,5. 3,4, mener jeg. Men tror du at aritmetisk gjennomsnitt er det som er vanlig? Nei, altså her har jeg bare tatt det skjønnsmessig. Ja, bare tatt det skjønnsmessig. Fordi at, altså, poenget er at dere, altså, her har dere mulighet, altså, klart det er ens arbeidsvalg, hvis vi tenker eksamensmessig, bør jo ha gjennomført alle 4 metodene. En som klarer 2, ser og får også 2 like verdier, vil si at verdien er 3,4 mil. Men han vil jo ha et dårligere grunnlag for å si at det er 3,4. Mens hvis du har gjennomført 4 metoder og fått samme svar på alle 4, så har du ganske godt grunnlag for å si at det er 3,4. Har du brukt 2 metoder og kommet til 3,4, så har du et dårligere grunnlag for å si det. Skjønner du? Så du kan si at her nå gir oppgavegiver dere informasjon til å gjennomføre 4 beregninger, som alle sier det samme, og da er det jo en minus hvis man bare gjennomfører 3. Skjønner du? Ja. Så klart, her nå er det litt pedagogisk at på en måte dere skal få det samme ved hjelp av alle metodene, men dere bør vise, for tallmaterialet gir dere mulighet til å vise 4 beregninger, og da forventes det kanskje at dere, for å få toppkarakter i hvert fall, at det gjennomføres 4 beregninger, selv om svaret er det samme. Det er bare litt sånn pedagogisk da. Nei, det vil det kunne være. Altså, det er litt avhengig av altså, du kan si, hvis du har multipler som er innmari forskjellige, altså, det er avhengig av hvor forskjellig du er fra bransjen. Ja, så hvis det er veldig forskjellig fra bransjen, så kan du få mer forskjellig resultat etter de 4 metodene som jeg har brukt her. Og da er spørsmålet, det skal vi se på neste gang, blant annet. Altså, dette, jeg tror også han, Knut Peder var litt innom dette med skjevhet, hvor lik er vårt selskap andre bransjeselskap? Skjønner du? Og det kan slå ut. Hvis vi innmer ulik, så vil det gjøre at vi får andre verdier på de multiplene her, enn det vi har fått på de 200 metodene, for eksempel. Men vi skal fortsette litt på det neste gang. Før dere går, altså, det, bare for å ha sagt det til dem der, alt som er delt ut av kopier nå her i dag, det kommer til å legge i noen sånne bunker utenfor kontordøra mi. I en hylle der, der står det bøk 620, slik at de som ikke er på forelesning kan plukke de ekstra kopiene der. Nå får dere 2 kopier til, og det her ene, det er noe som heter sjekkliste for, i forbindelse med, noen sjekkliste i forbindelse med verdsettelse, som vi skal da gå igjennom neste gang. Skal vi se, jeg fikk ikke stiftet alle her, jeg skal bare prøve å... Der, tenker jeg. Og der. Og der. Og der. Det er en sjekkliste, den skal vi gå gjennom neste gang. Og til neste gang, så vil jeg også at dere, vi skal se på et case. Glamox. Dere får kun regnskapet til Glamox. Prøv å beregne, altså substansverdi er vanskelig å si da, men prøv i hvert fall å beregne en sånn avkastningsverdi, normalresultat kanskje. Altså, vi skal bare prøve å se om vi kan bruke litt av metodene våre. Multipler da, når det gjelder Glamox. Hvordan kan dere finne multipler for Glamox? Det ligger 2 der. Noe som er forslag til det, hvordan vi kan finne noen multipler for Glamox. Altså her får dere jo helt frie tøyler. Bare sånn, vi skal prøve å se om vi får brukt... Ja, ja. Nemlig price earnings på sammenlignbare selskap på børsen. Men hvem er det da? Industriselskap. Elkem kanskje. Får tenke litt over det. Ekornes er møbelindustri. Ja, får gå hjem den lista og så ser jeg der det står industri, men det er mange industriselskaper driver ikke med industri, altså dem som, det står i en kolonne for bransje, for eksempel industri, men det er ikke alle som er industri for det altså. Men den gjør oppgave, da har du spasset den, eller? Ja, vil du ha den? Ja, det er
Ja. Det kom ikke så langt, men det er greit nok. Vi går hjem neste gang. Den er jo, men jeg kan godt få det. Ja. Skal ikke like godt få også løsninger på origo med det samme? Ja. Ja. Da er det bare en oppgave i det settet som ikke har tatt, porek. Og den tar jeg til neste gang. Etter at, altså like før neste gang, fredagsmorgen, så legger jeg også ut en komplett løsning på alle de oppgavene i et hefte. For dem som ikke har fått underveis da. Men når dere får seg to her nå, så er det kun porekt dere ikke har fått løsning på. Inntjening. Men, og den var gitt i inntjeningslokalet, så var gitt noe i vår. Men som sagt, dere får løsninger nå, unntatt porek, og så kommer jeg til å legge ut komplett dokument, komplett løsning også. Nei, men det er bra at dere vil ha løsningene, det skal dere få. Og så, som sagt, så legger jeg da ut det som er delt ut i dag i egen mappe der. Ok. Og Glamox, da har vi å gjøre på neste gang også. Ja. Altså, dere ser nå at de prøver å gjøre dette litt sånn praktisk, slik at liksom det glemmer litt teorien akkurat her, da, og så prøver å gjøre det litt sånn praktisk tilnærming. Ok, da har vi programmet klart også for om en uke. Takk for i dag.